Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. For et par måneder siden lastet min gode venn Andy Jacks opp en video om hvorfor kreative mennesker kan være sårbare. Det var en paneldebatt med lege Wasim Sahid, filmskaper Mathias Lien og dagens regissør Frøydis Moen. Velkommen. Etter å ha sett videoen til Andy Jacks, så gikk jeg inn på Vimeo-kontoen din for å se arbeidet ditt. Og det er noe jeg anbefaler alle andre å gjøre også, fordi det var veldig mange fine filmer der. Det var en viss type unik stil som gikk gjennom alle filmene, en stil som så veldig personlig ut. Litt sånn retro, litt indie, litt på en kul måte. Så vi kan jo begynne med det første spørsmålet om det. Hvor kommer den stilen fra, tenker du, som regissør? Vanskelig spørsmål. Jeg vet jo ikke, altså, jeg føler ikke selv at jeg har en stil. Nei. Jeg har jo bare, jeg lager ting som jeg liker, på en måte. De fleste sier det. Ja, det er veldig rart. For at det er sånn, jeg har laget filmer, og så har jeg hørt andre si sånn, det er en klassisk Frøydis-film. Så ble jeg sånn, hva er en klassisk Frøydis-film? Ja. Jeg skjønner ikke. Hva betyr det her? Jeg vet ikke, jeg har bare alltid vært veldig glad i farger. Mm. Selvfølgelig. For at jeg synes hverdagen er på en måte så trist og grå generelt. At jeg synes det er fint å piffe opp hverdagen litt. Mm. Og så jeg har en veldig streng regel på set, som mange folk synes er veldig rart. Men det at utenom crewet da, så er det ingen i castet som får lov å ha på seg svart. Det er regelen min. Altså, da mener jeg fra topp til tå, altså at det er ingen svarte sko eller noe. Jeg vet ikke hvorfor jeg har blitt strengere på den regelen over tid, men det var på en måte første, når jeg drev på masteren og sånn, så tenkte jeg, jeg er ikke så giret på noe svart her. Og så bare ble det en sånn greie. Og så nå har jeg faktisk ikke hatt noe svart i noen av filmene mine. Nei, siden. Ingenting. Hvis ikke det er spesifikt en mening bak det. Hva er meningene siden du bruker, du var på, jeg så filmen Den våte fingre for eksempel. Mm. Er det liksom rødt, og så er det grønt, og så er det på en måte gult. Mm. De fargene som du velger symboliserer de nå i filmene dine? Ja, jeg gjør veldig mye research på farger før jeg går inn i hver eneste film. Så hvis du ser på liksom, karakterene mine, så dresser jeg de alltid opp med den riktige fargen for deres følelse, eller deres væremåte. Ja. Og så synes jeg det er veldig interessant med hva som på en måte forventes av det, rett og slett. Nå har jo jeg laget veldig mange sånne filmer med sånn varme, deilige toner, veldig sånn glad i, med pastellfarger da, og mye grain og sånn. Så jeg tenkte, nå vil jeg bare mixe det opp og lage noe helt annerledes. Ja. Fordi jeg har også en greie med at hver gang jeg gjør en film, så gjør jeg det motsatt til neste film. Ja. Sånn som jeg gjorde en film nå i sommer som hadde, hva er det for noe? Ja, 12-15 minutter dialog. Mm. Det er neste film uten dialog på 12-15 minutter. Og så lagde jeg en film etter der som var veldig sånn estetisk vakker. Og derfor lager jeg neste som kanskje er mye mer hardere og mørkere. Og jeg tror bare det er en sånn fase der jeg vil liksom eksperimentere en del. Da. Ja, men det er veldig fint, fordi det, liksom, det gir deg en utfordring. Det gir deg liksom litt inspirasjon og litt sånn. Det er en kreativ utfordring og litt ut av komfortzonen og sånt. Ja, virkelig. Det er derfor kanskje ikke nødvendigvis jeg er like fornøyd med alle mine filmer. Så som jeg, Våte fingre for eksempel, jeg synes den er viktig, jeg liker budskap og sånn, men det er ikke min favorittfilm, for det er jo egentlig ikke min stil, den filmen. Men det er jo det som er hele poenget med å lage filmen, var jo det at jeg ville prøve noe helt annerledes. Så jeg er veldig sånn eksperimentell, og har lyst til å prøve masse forskjellig, sånn at jeg da kan si at jeg har på en måte perfeksjonert det jeg på en måte startet med da. Ja, jeg ser for meg liksom sånn, i hvert fall på starten av en filmkarriere, så er det viktig å prøve mye forskjellige ting også, og bare finne ut hva er det du ønsker å drive med, men også ha den erfaringen da, at liksom du gjør masse forskjellig. Men la oss gå litt tilbake på starten da. Hvordan startet du, hvor kom lidenskapen fra, hva er liksom din vei til nå? Ja, det er en komplisert vei. hvor skal jeg starte da? Jeg gikk jo på media på Elvebakken i Oslo. For jeg ville drive på med foto. Det var det jeg egentlig var veldig passionate rundt da. Yeah. Jeg ville bli fotojournalist eller politiker. Det var de to veiene jeg skulle gå. Kanskje merge begge to. Og så ble jeg liksom skolelei.
Kjente veldig på den der at det var vanskelig å komme seg gjennom siste år på videregående, og så sa de hele tiden på skolen at det er ingen fremtid i visuelt arbeid, det er ingen fremtid i journalistikk, det er på en måte ingen, ja, det kommer til å kjempe livet av dere, og på en måte ikke få noe fast jobb, og livet kommer til å bli ganske kjipt. Så, så det var liksom ganske demotiverende da, selv om det ga oss en veldig fin reality check. Ja. Så takk Elve Bakken for det. Så da ble jeg litt sånn, vet du hva, jeg legger det der til siden for en stund nå. Nå har jeg gjort det her for lenge. Så da gikk jeg videre inn i politikken, og så tok jeg en bachelorgrad i utviklingsstudier. Fordi at jeg hadde drevet på politikk siden jeg var 12 i AUF. Ja. Så det var liksom veldig sånn logisk for meg å på en måte gå inn i politikken. Mm. Men så var jeg på BIF i sånn, når jeg var på BIF da, i sånn 2015-14 kanskje. Og så så jeg en film som heter Voldtatt, som jeg synes var ekstremt bra, fordi det var på en måte en kvinne som på en måte forteller om sin personlige opplevelse, og hvor fucka systemet, rett og slett. Og så var jeg litt sånn, det her likte jeg. Det her synes jeg var kult, og det er tøft av hun på en måte offre sin egen opplevelse for, altså, for å komme en gutt, liksom, prøve å redde verden. Så jeg ble sånn, jeg har kanskje en historie å fortelle jeg også. Så jeg begynte jo bare å filme for meg selv. Jeg sa det ikke til noen. Turte ikke liksom å vise folk at jeg på en måte begynte å kjøpe litt kamerautstyr. Folk visste jo jeg drept med foto, så det var jo ikke sånn sett noe problem. Men det at jeg begynte å få på plass liksom, litt mikrofoner. Jeg sakte men sikkert begynte å bygge meg opp. Og så begynte jeg bare å følge egentlig meg selv og søstra mi. Så lagde jeg Tro på meg, som egentlig handler om at søstra mi og jeg, vi prøver å gå til rettsak mot foreldrene våre for omsorgssvikt og familievold. Men siden vi, ja, altså det er jo en veldig vanskelig og lang prosess, så det ble jo, jeg skulle starte det prosjektet som jeg skulle bare følge meg litt, og så bare plutselig hadde det gått 5 år, og så hadde jeg vært i et møte med VGTV, som hadde lyst på filmen min, men de ville ikke gi meg noe, de ville ikke betale meg, og de ville ikke gi meg noe form for støtte. De sa sånn, kom med filmen til oss når du er ferdig. Så ble jeg litt sånn, ja, får jeg betalt det? Og så er det sånn, nei, du får eksponering. Så jeg er sånn, men jeg er i starten av karrieren min. Ja. Jeg kan ikke bare, jeg vet at det her er feil da. For jeg har jo også vært en del i LO, så jeg var litt sånn, hva er det her? Så jeg sa, fuck this shit. Og så søkte jeg meg inn på Screen Academy i Skottland. Ja. Og trodde ikke jeg skulle komme inn. Fordi at det var så ekstremt vanskelig å komme inn. Fordi det var jo på en måte, du måtte ha inntaksprøve, og du måtte ha intervjurunder, ja, og masse hardt arbeid for å komme inn. Og så er det sånn 4500 søkere i året, eller noe sånt. Og det var på master, ikke sant? Ja, på master, og det var 8 plasser. Og jeg hadde heller ikke en bachelor i film. Så jeg var jo sånn, jeg kommer jo ikke inn hit, liksom. Det skjer jo ikke. Så, men det gjorde jeg. Letta det på trykket litt, kanskje? Å komme inn der? Nei, liksom jeg tenker at det er ikke, altså du vet at sjansen er liten, så bare ja, men hvorfor ikke søke på en måte? Ja, greia var at jeg hadde kommet inn på master i kjønnsstudier i Bergen, også. Ja. Så jeg var jo litt sånn, jeg hadde venninne, vi skulle flytte til Bergen sammen, vi hadde liksom planer om det da. Og for å gjøre det enda mer komplisert, så hadde jo jeg da på det tidspunktet vært i utlandet, vært på utveksling 3 ganger. Jeg hadde jo bodd i Nicaragua, England og India på det tidspunktet. Så kjæresten min var jo ganske fornøyd med at jeg endelig var i Norge. Og så kom jeg jo inn i Skottland da. Så var jeg sånn, jeg må jo dra. Du må jo. Jeg kan jo ikke dra. Og det var jo et eventyr i seg selv. Var det en ganske krevende studie? Åh, ja. Det er jo, altså, det er jo en grunn til at de har så få elever, og det er en grunn til at de har så strenge inntakskrav. Det er fordi at de, liksom, de må se noe i deg som person, og så er de på en måte, de skal, altså de følger med så mye. Det er på en måte skolen fra 7 morgenen til 12 om kvelden. Det er ikke snakk om noe annet, og det er hver dag, du har ikke ferie, og du på en måte, det du brukte å gjøre, som er ganske sykt når jeg tenker tilbake på det, de peker deg ut i klassen, og så er det sånn, Frøydis, i morgen skal du være gaffer, altså lysmester. Og så sier du sånn, Andreas, du skal på en måte være, du skal være fotograf. Så de kan basically si hvem som helst skal være hvilken som helst rolle på set. Og du har på en måte 1 dag å preppe på. Og dagen etterpå så må du gjøre det på set, mens læreren står bak deg og gjør notater. På slutten av dagen så stiller de deg opp i klasserommet og gir deg feedback foran alle på hvor flink du har vært.
Så det var sånn militærgreier. Litt annerledes enn bacheloren jeg tok i England, for å si det sånn. Ja. Ganske, ganske stor forskjell. Altså, det å studere i utlandet, det har jo sine positive og negative sider. Hva er på en måte liksom det positive du fikk ut av det? Hva er på en måte liksom de utfordringene som kom etterpå da? Som for eksempel å etablere seg i Oslo eller i Norge igjen da. Kan være litt vanskeligere hvis du ikke gikk på skole her, for eksempel. Ja, altså... Som sagt så kom jeg jo inn med en bachelor i politikk og ikke i film. Så jeg var den eneste i klassen som ikke hadde noen filmbakgrunn, utenom fra videregående på en måte. Så det var jo et ekstremt stort hopp, altså rett inn på mastergradnivå, og læreren din er liksom tidligere sjef av BBC på en måte. Det er jo ganske skumle greier. Men jeg jobbet livet av meg. Jeg sov ingenting på 1,5 år på en måte. Jeg bare jobbet. Og jeg gikk jo fra på en måte nederst rangstigen til å bli toppeleven i klassen. Noe som pisset off de andre veldig, veldig mye. Fordi de andre kom jo inn i troen om at de kunne veldig mye, som de for så vidt gjorde. Og så bare, hva jeg skal si, sakte men sikkert så tok jeg igjen de på nivået da. Ja. Jeg trodde ikke at jeg skulle komme dit, men så gjorde jeg det, fordi at jeg bare jobbet så mye da. Så det var jo vanskelig, og jeg liksom, lærte mye. Du ville på en måte bevise den feil, litt sånn. Veldig. Var det motivasjonen? Ja, men det er også VGTV i Norge, og jeg var litt sånn, og på videregående så fikk jeg heller ikke lov til å være med i filmklubben. Nei. På, altså det er helt sykt. Guttene sa bare sånn, ta mikrofonen og stille i hjørnet. Så de bare liksom, de ville ikke ha meg der. Så det var på en måte veldig mye rejection hele veien. Og jeg visste jo at jeg ville drive med film, men jeg følte jo liksom, jeg turte på en måte ikke å si det høyt, fordi at alle sa at jeg ikke kunne gjøre det da. Men så dro jeg ut fra skolen med gode karakterer og lærere som likte meg, så jeg var fornøyd. Og så kom jeg tilbake til Norge, og hadde litt sånn troa på at i Oslo skulle det liksom bli litt, jeg vet ikke om jeg trodde det skulle bli enklere, men jeg kjenner mange i Oslo. Og det her er byen min, på en måte. Men det var... Altså, det er fortsatt kjempevanskelig å ikke ha gått på skole i Norge når du driver med film. Fordi jeg bare... Jeg får jo... Hvor finner man ut om jobben? Fordi jobben utlyses ikke engang. De gis videre til neste venn. Ja. Hvordan kommer man seg på innsiden av det nettverket? Så nå føler jeg at det er litt sånn mellom forskjellige sfærer, da. Jeg er på en måte en outsider, men jeg er mer på innsida enn jeg var for 2 år siden når jeg kom hit. Ja. Så jeg synes det er veldig, veldig liten sånn elitegruppe. Ja, det kan på en måte gå begge veier, tenker jeg, fordi altså, jeg har jo fått det spørsmålet også, det har sikkert du også fått, altså, hvilken skole gikk du på liksom, i Oslo, eller gikk du på filmskolen i Lillehammer, eller gikk du på Kabelvåg, det er liksom, det er på en måte en av de som folk regner med at du gikk på. Mm. Men når du sier at du studerte i utlandet, så blir du plutselig en mye mer interessant person. Når du først kommer inn i miljøet, det er vanskelig å komme inn i miljøet, men når du først er der, så blir du på en måte liksom den ene personen som studerte i Skottland, hvis du skjønner. Du skiller deg ut med en gang da. Og det er i hvert fall for andre som har studert i utlandet også, så blir du mer interessant. Fordi andre som studerte i utlandet vet også hvordan det er å liksom... Og det som jeg sa, vi hadde en Maren innom oss, og vi snakket mye om dette her, at liksom, det er ingen som tviler på lidenskapen din, når du sier at du har tatt en master i Skottland. Så er det ingen som tviler på at du har lidenskap for dette her, hvis du skjønner. Yeah. Fordi du hadde ikke gjort det, hvis du ikke hadde lidenskap for det. Så de som skjønner den tankegangen der, putter deg liksom da øverst på lista da. Men som sagt, det å komme seg inn i det hele tatt, er det som er utfordringen. Ja, ikke sant? Men jeg vet ikke helt. Altså, sånn, jeg skulle gjerne likt å si at jeg er på en måte enig i det du sier her. Men jeg tror faktisk ikke jeg er det, fordi... Jeg vet ikke, det har skjedd så mange ganger nå at jeg har vært på sånne bransjemøter og sånne ting, og så kommer de bort til meg og sier de, ja, hvilken skole gikk du på? Gikk du på Lillehammer? Så sier jeg, nei, jeg gikk på Screen Academy i Skottland. Nummer 1, de stiller aldri noen spørsmål om hvilken skole det var, eller om det var bra, eller ikke sant? Så lenge det ikke er de 3 skolene i Norge, så er det uinteressant, får jeg følelsen av. Og nummer 2, det de sier til meg, du burde ta en master på filmskolen i Lillehammer, og sier, ja, men jeg har... en master, og de bare, jo, men du bør få det for å få liksom Lillehammer-stempelet på det. Så ble jeg sånn, så du sier at du vil at jeg skal ta en ny master på noe som jeg anser, unnskyld Lillehammer-folk, men som en kanskje litt dårligere skole, fordi at
du vil at jeg skal ha Lillehammer-stempelet på det, da tenker jeg heller at det er viktigere at vi åpner dørene våre for at det, det å dra ut i verden er jo, altså det er jo, det gir et annet perspektiv da. Absolutt. Pluss at det finnes ekstremt mange bra skoler. Altså det er jo, norske skolene, filmskolene er jo ikke på topp 10 i verden, så det er på en måte, så lenge det ikke er det da, så kan ikke de si at alle andre skoler gjelder ikke. Det synes jeg blir veldig... Jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Og jeg hadde, den et par ganger jeg også, men noen ganger så møter du noen som har det andre perspektivet da, som er litt enig i det du sier også. Og du vil jo også tenke det når du, når dagen kommer hvor folk skal liksom gå til deg for å få jobber og sånt, så ville du også ha den tankegangen. Så det er liksom, du møter en gang iblant, så møter du de folka som tenker at det er mer interessant da, enn at man gikk på Lillehammer eller Vesterålen eller hvor man gikk. Jeg skal si at jeg tror at ting holder på å åpne seg litt. Ja. Det er bare litt kjipt å være en del av den første generasjonen som blir liksom avvist fordi at jeg var... har gått i utlandet. Ja. Men herregud, jeg kan ikke gå ut og bare gå, være trist og sinne heller. Da får jeg heller lage gode nok filmer. Ja. Det er vel planen fremover. Bevise folk på det. Ja, nok en gang skal jeg bevise at jeg får det til. Ja, som vi snakket om, du har en sånn litt unik stil på filmen din, men det er så sånn innenfor kortfilmkategorien også, så husker jeg vi hadde Mille Beck innom her, og hun sa det at liksom tipset da, var det å fokusere inn på filmene sine, at en kortfilm er liksom, som du sier, ta et sted over en kveld, ikke liksom utvide og gjøre, ta kjempestore temaer, eller liksom ha død og kreft og liksom masse ting i filmene sine, men å liksom fokusere det ned også da. Og det har jo du også en type stil i filmene dine, med sånn dagen der på, hvor liksom det er bare den morgenen etter One Night Stand på en måte, fokusere det inn da, det. Fortell litt om skriveprosessen din på sånne ting. Er det også noe som bare faller deg naturlig? Ok, først må jeg bare si Emilie har jo veldig rett. Jeg synes jo Emilie, hun er jo flott dame. Jeg tror egentlig det er en veldig sånn rookie mistake hvis du er ny i filmbransjen, at du har lyst til å ta på deg veldig store historier. Ja. Det er det samme som den familievold-filmen min. Jeg følte at det var en viktig historie å fortelle, men kanskje jeg ikke helt var klar til å liksom fortelle den enda. Hadde jeg laget den nå, så hadde det blitt en mye bedre film. Så det irriterer meg jo litt. Jeg skal spare den til senere. Men jeg tenker, ja, hva er vitsen med å komplisere ting og gjøre det vanskeligere for deg selv enn det behøver være? Det er en kort film. Ta det for det det er. Du kommer mest sannsynligvis ikke til å ha så stort budsjett, så dermed ikke ha 100 forskjellige locations. Ja. Tenk litt på hvilke kamper du vil ta. Hvis du skal ha, vil du ha en film ute på en klubb, da må du på en måte leie ned klubben, ikke ha musikk i bakgrunnen, masse statister. Det her er det verdt det da. Eller kan du fortelle en historie med kanskje bare 2 karakterer, eller 3 karakterer, og fortsatt få en bra film, og kanskje ikke styre så mye med alle de her type tingene. Ja. Men nå har det vært en sånn der, jeg vet ikke, du får jo bare forskjellige ideer underveis. Du vet, du går ned ved gaten en dag, og så blir du sånn, wow, det var en lang film om. Eller du sitter og snakker med noen, og så bare tenker du, wow, det der var en interessant tematikk. Så det er jo sånn ideene mine starter. De bare kommer til meg. Og så i forhold til skriveprosess og sånn, så er det noe jeg har slitt veldig mye med, veldig lenge. For jeg har dysleksi. Så skriving har vært liksom vanskelig alltid. Men jeg har funnet ut over tid at dialog, det synes jeg er dritgøy. Ja. Fordi at jeg liker karakterer som snakker mye, og de snakker fort, og de liksom avbryter hverandre, og de er litt sånn, de sier noe, men mener noe annet, så de på en måte tenker seg ikke helt om før de snakker. Og at jeg vet ikke, jeg tenker det er veldig viktig å lage uperfekte karakterer da, sånn at de virker menneskelige. Så det er jo det jeg fikk kritikk for når jeg lagde dagene på, var jo det at de på en måte erter hverandre hele tiden, og de liksom kommer aldri helt i dybden. Og det er kanskje litt av poenget også, at det er jo en kortfilm, og hadde du til en helt fremmed person lagt deg ned i fosterstilling og grått over alt som har skjedd med deg tidligere, eller hadde du på en måte poket litt på det som var vanskelig, men ikke helt godt der. Så jeg tenker jo over de her tingene
før jeg lager en film. Mm. Men ja, det er forskjellig fra øyet som ser da. Ja, men jeg likte veldig godt. Altså, det var, føltes veldig naturlig, den dialogen som var i den filmen. Og det som også hjalp det, var på en måte det at det var veldig lange tagninger. Mm. Og det var også noe som gikk gjennom filmen din, la jeg merke til, ofte også. Er det noe som også er liksom bevisst, og hvordan jobber du med skuespillerne når du liksom har en sånn lagtagning? Sier du det til dem på forhånd at nå skal vi ikke glippe, liksom? Eller gir du dem litt sånn frihet eller din provosering og sånne ting? Åh, jeg er en søkkel for lange tagninger. Jeg elsker det jo. Jeg synes det er helt fantastisk. Jeg er ikke så fan. Altså, grunnen til at jeg liker lange tagninger er mest fordi at da slipper jeg på en måte ødelegge det som allerede er til stede i rommet. Den viben mellom to mennesker, det man liksom føler da. Mm. Jeg bare synes, det er liksom, jeg driter i forskjellige vinkler hvis jeg kan på en måte få det samme, samme med en one take. Mm. Jeg tenker det blir bare unødvendig ekstra arbeid og jeg mister mye av den følelsen jeg er ute etter. Ikke at jeg sier at klipping er dårlig, men jeg alltid likte det veldig, veldig godt. Og så synes jeg det er interessant hvordan liksom kameraet skal bevege seg mellom to karakterer mens de snakker, uten at det føles veldig sånn statisk. Eller sånn, jeg vil at det skal føles som det er et øye som ser mens du filmer. Så du som ser er på en måte en del av det som skjer. For jeg tenker, det er jo det som er greia med statisk og shot reverse shot eller generelt dolly tracks, at det er så veldig, det er nesten for perfekt da. Og du må ha en historie som passer til å ha en perfekt verden for å bruke de type tingene, og mine historier er ikke perfekte. Jeg liker at de er litt flawed på sin måte. Jeg synes det er charmerende. Og så er det jo egentlig, i forhold til skuespillere, så elsker jeg jo å improvisere litt. Det spørs jo veldig på filmen, da. Mm. Men jeg bruker jo på en måte å si sånn, for meg så har det her og det her og det her må vi komme frem til. Hvordan dere sier det, er ikke så nøye for min del, så lenge dere kommer dit. Mm. Du må reagere på det punktet, og så sier du det tilbake. Mm. Så da har de på en måte å si, det her er fem sider, da. Men da gir jeg de på en måte tre bullet points som de må forholde seg til. Ja. Og så sier jeg, kjør på, jeg bryr meg ikke hvordan dere kommer dit. Og så sier jeg til kamera, følg der handlingen skjer. Mm. Bare go with the flow. Her tester vi ut sammen. Og da ble det dagen der på. Ja, ikke sant? Ja, fordi egentlig så er dagen der på en hel one take. Ja. Men fordi at det er jo liksom, vi ville jo også mikse det opp litt, da, med å ha under dyna og sånne type ting, ja. Bare for å bryte litt opp i det vi også har laget. Så vi kunne lett ha gjort den i en hel one take i 12 minutter, hvis vi ville. Eller den 15, jeg tror kanskje den nesten 15. Ja, ja. Mm. Kult. Men jeg jobber med flinke skuespillere, da. Ja, så det var det jeg også tenkte på, med tanke på, det, jeg tipper det er noen skuespillere som setter pris på at de da, de får på en måte vært med på prosessen litt også, da. De får liksom kommet med sine egne ting, og sine egne liksom, tanker og ideer, og at det flyter mye mer for dem også. Mm. Kanskje hvis de kommer fra teater, så er det litt annerledes, jeg vet liksom ikke helt. Men, ja, nei, for min del så er det, jeg har jo vært ganske ekskluderende overfor teaterskuespillere, ja. Fordi at jeg har hatt noen dårlige opplevelser, ja. Med teaterfolk i film. Bare fordi at de blir så mye, og mimikken av meg er så voldsom. Ja. Så jeg har vært litt sånn, kan vi bare tone det ned litt, liksom. Og så er det så vanskelig, fordi de er jo vant med å på en måte nå ut til de bakerste, på bakerste da. Ja. Mens jeg vil ha det så lite som mulig. Nå har jeg begynt å åpne litt grann for teaterskuespillere igjen. Mm. Ikke mye, men litt. Men jeg vet ikke, altså, jeg jobber egentlig med skuespillere som er mest av kjemi med selv. Jeg går ikke gjennom så mye sånn castingprosesser og sånn. Nei. Det er mer sånn, jeg sitter ned, tar en kaffe, vi snakker om karakteren, og hva jeg vil si. Og så hører jeg input, og etter det så neste steg at vi, at jeg sender dem på en måte moodboards av hvilken stemning jeg vil ha. Mm. Og så setter vi oss ned, og så endrer jeg på manus utifra hvordan skuespilleren snakker selv. Ja, ikke sant. Fordi det er ikke noe vits for meg. Jeg skriver karakteren veldig like meg selv. Ja. Så det å på en måte endre språket deres utifra den karakteren de også ser, er veldig viktig da. Ja, men det tror jeg liksom, og ja, så man skriver på en måte da manus litt basert på de som man har castet. Det gir jo mer mening det egentlig. Da blir det veldig naturlig for dem å bare gjøre det. Ja,
Det er, også, det, liksom, det er jo en samarbeidsprosess. La oss alle komme med input. Jeg skal ikke late som jeg vet alt i det hele tatt. Nei. Vi er jo alle her for å lære, inkludert meg selv. Ja. Ja. Men hvordan er det med tanke på, så du har laget mange kortfilmer og gått den veien der. Jobber du også kommersielt på reklamer og sånne ting? Eller er det liksom noe du ikke ofte pleier å gjøre? Jeg hadde egentlig min første reklamejobb nå nylig, ja. Men så hadde de glemt å spørre de, altså det selskapet jeg jobbet for, hadde glemt å spørre de involvert om de ville være foran kamera eller ikke. Ja. Så alle fra reklamen trakk seg okay. I siste liten. Så den ble jo avlyst. Ja. Jeg får heldigvis betalt fortsatt for den reklamen. Ja. Men jeg tror reklameselskapet synes jeg er litt skummel. Mm. En ung kvinne med sterke meninger. Jeg tror bransjen synes det er skummelt, og hvertfall reklamebransjen. For jeg tror folk er redde for at jeg skal dømme dem. Og ja, til en viss grad så dømmer jeg deg hvis du lager reklame for oljebransjen eller for typ Kongsberg-gruppen, unnskyld, drittselskapet. Da kan jeg godt dømme deg. Men hvis du lager reklame for Kiwi eller... Ja. Altså noe byggselskap eller noe sånne her ting, noe som på en måte er bare en del av det samfunnet vi lever i, da har det ikke så mye å si. Nei. Så sånne ting kunne jeg lett ha gjort. Det må man jo også tjene penger. Det er litt det, men det er liksom ja, det er som du sier, det er noen selskap man bare ikke har lyst til å være involvert med og ikke ha navnet sitt på og sånne ting. Ja, litt etikk må vi ha. Ja, litt etikk må man ha. Da kan du i hvert fall ha det i kontrakten at du ikke skal ha navnet ditt på det på slutten. Oh, yes. Skal ikke putte det på CV-en i det hele tatt. Ja, vi har alle vært der. Ja. Vi har alle vært der. Også, du har jo snakket litt om på en måte, ja, hvilke temaer du ønsker å snakke om og sånne ting. Hva er det som på en måte da motiverer deg for å starte et prosjekt sånn virkelig? Er det, vi hadde Marius Myhrmeld innom meg, han sa at liksom, for han så var det sinne. Hvis det var noe han var sint på, som ikke ble formidlet ut på en ordentlig måte eller noen sånne ting, så det fikk han til å liksom brenne for et tema da. Mm. Og kanskje det er noe du kan kjenne deg igjen i også. Hvis du lager liksom en film om et ganske mørkt tema da, så er det liksom sånn, dette er informasjon som må være der ute. Dette er liksom et tema folk må ha mer forståelse om. Mm. Og filmer er jo en veldig fin måte å formidle sånne type budskap på. Ja, altså nå skal jeg ikke legge noe skjul på at alle mine filmer er skjult sosialistisk propaganda, liksom. Det er jo det jeg gjør. Nå har jo jeg en politisk grad, og jeg drev på politikken. Mm. Altså jeg startet min første politiske kampanje når jeg var 6, på en måte. Så, at filmer mine er politiske er det ingen tvil om. Nei. Og det er jo der det kommer fra, da. Jeg synes jo verden er veldig et veldig urettferdig sted. Og man blir jo sint fordi man ser at noen lever i luksus og har det veldig, veldig bra, mens andre ikke får det livet de burde ha, altså, burde ha fått og fortjene å ha. Så som jeg leste nå i avisa i går, jeg ble så sint, at miljøarbeidere, helsefagarbeidere, betaler mer i skatt enn mange milliardærer i Norge i dag. Fordi på grunn av statsbudsjettet som Høyre har lagt opp, og FRP og de andre. Men jeg synes det er helt hårreisende. Det, altså, jeg var så sint. Jeg kom på jobb i går. Jeg har en sidejobb. Og jeg bare fortalte kollegaen min om det her, for jeg ble så frustrert. Jeg bare skjønte ikke at folk kan på en måte bare godta det her og gå videre med hverdagen sin. Jeg klarer ikke å lese en sånn artikkel, og etterpå gå videre med dagen min uten å tenke på det. Da sitter jeg, sier jeg vasker over et bord, da vasker jeg over bordet mens jeg tenker på det. Mm. Da går jeg og hører på musikk mens jeg tenker på det. Jeg ser på folk, tenker på det. Jeg blir helt sånn obsesst liksom, på den tanken. Jeg tror det her er noe liksom, klasseskille i Norge, er noe som jeg brenner ekstremt mye for. Mm. Og liksom, forhåpentligvis for å endre det. Fordi vi er liksom på vei inn mot et todelt samfunn, og jeg vil ikke være på feil side av historien. Jeg vil ikke være en av de som var med på å bare godta at ting ble verre, og så sa jeg ingenting før det var for sent. Så jeg tror nok mine fremtidige filmer kommer til å ta opp den tematikken ganske sterkt. Ja. Det er bare det at jeg prøver å finne balanse mellom hvordan kan jeg ta opp en tematikk uten å på en måte pressende propaganda i fjeset på folk. Mm. Altså, sånn, dagen er på handler om kvinnelig seksualitet, men det er jo ikke det første som slår deg når du ser filmen. Det handler om relasjon mellom to mennesker, ja. Men det handler om at han vil ha mer, og hun ikke vil ha mer, fordi at alle jenter vil ikke ha en fast partner.
ikke sant? Så jeg liker å ta opp tematikk på en litt mer subtil måte. Mm. Ikke alle liker subtil, sånn som våte fingre er jo veldig... Ja, den er veldig rett på. Den er ganske rett på. Ja. Det er jo tro på meg også. Den er jo veldig rett på at liksom, familievold og omsorgssvikt er ikke bra. Det er jo ganske åpenbart. Men, det kan de fleste være enige i også, da. Ja, ja, ikke sant? Nei, men jeg liker jo på en måte... leke litt med folks følelser. Så som nå lager jeg en film som heter Human Education, med Tarjei Sandvik Mo og Sjur Vatne i hovedrollene. Og den startet jo utifra at jeg satt og leste avisa en gang. Altså, jeg må ha vist opp, liksom, for jeg blir så provosert. Nei, jeg satt og leste avisa, og det føles ut som verden går til helvete. Og ikke nok med det, men kvinnerettighetene går også til helvete. Ja. Land har på en måte hatt tidligere godt lovverk for kvinner, og så har de gått tilbake igjen. Så vi har på en måte tatt ett skritt fram, men tre skritt tilbake. Så sånn abortlovverk i mange stater i USA, ikke sant? Og så er det jo... Altså, det er jo samme greiene i hele Latinamerika og svært religiøse samfunn og alt mulig. Så jeg var sånn, det her, det er ingenting som gjør meg mer sint enn det her. Så da ringte jeg opp en venninne og sa, la oss lage et manus sammen. Jeg er skikkelig frustrert. Og jeg vet ikke hvorfor, jeg fikk bare sånn, det er veldig rart å forklare det, fordi det er et ekstremt absurd univers jeg har laget her. Så det jeg gjorde var egentlig, det første jeg gjorde for å få ut sinne, var å skrive en liste over ting som frustrerte meg. Hvordan kan jeg få fortalt det her videre til altså, seerne mine? Da? Hvordan kan de forstå hvor det her sinnet kommer fra? Mm. Så jeg jeg laget bullet points, liksom. Tre bullet points som jeg ville fortelle videre. Og så tok jeg satte på spissen. Så det er basically alt det kvinner går gjennom på hverdagslig basis, med strukturell undertrykning, og så gjør jeg det mot menn, bare hakket mer ekstremt. Så menn i det her universet blir jo, altså, de går gjennom så mye, jeg synes det er synd på dem. Og så er det seksualiserte da, så har jo, de går jo rundt i hvite bokser, mens kvinnerne er fullt påkledd. Ja. Hvis du har sett den Blurred Lines musikkvideoen, med Pharrell Williams og sånn, så kom jo den ut, og alle elsket den musikkvideoen, og sangen. Den catchy sang, liksom. Men det er jo menn altså i dress med kvinner som går nakne rundt i, og ingen reagerte. Ja. Og da vil jeg gjøre det samme da. Nå skal jeg gjøre det omvendt. Det ble sykt ekkelt. Jeg følte meg som Harvey Weinstein når jeg var full påkledd, og rundt meg var det 12 menn som nesten ikke hadde klær på. Ja. Men det var jo en del av poenget da. At siden kvinnene styrer det her universet, så skulle liksom menn få lov å kjenne sin egen rekse der, rett og slett. Det synes jeg som en interessant film. Ja, den er 12-15 minutter uten dialog. Ja. Så den er ganske spacet. Når og hvorfor man sett den da? Det er Naomi Oskai som driver på å klippe den. Hun har akkurat fått seg jobbet hos NRK. Ja. Men hun er jo i klippeprosessen, så jeg tror nok vi blir ferdig i løpet av november. Så skal vi prøve å sende den inn på noen festivaler etter det. Vi krysser jo fingrene for Grimstad da, men vi får se. Det gleder vi oss til. Veldig interessant å ha deg innom, Frøydis. Det var utrolig inspirerende. Veldig, veldig gøy. Vi anbefaler alle å gå inn på linker under for å sjekke ut noe av arbeidet ditt. Og så ønsker vi deg lykke til videre i karrieren din. Takk. Så følger vi med alle sammen. Ja. Ha det bra, alle sammen. Ha det.